Advarsel, GTA 5 er et spill som inneholder masse blod og gør, damer, biler og våpen og alt dere farlige greier der. Spillet er det 18-årsgrense på, men hvis du er savage og ser videoen, please da, ikke gjenskap det du ser. Heller spør mora di om du får til å se videoen, hun vil garantert se videoen nå også. Kos deg, kompis. Alright, så vi alle sammen vet om denne byen her, Los Santos, hjerte av GTA 5. I dag så skal jeg spille GTA 5, jeg skal være kos meg, jeg skal ha det kjempeartig, jeg skal gå rundt og bare tull med andre folk, så det kan bli kjempeartig. Jeg står akkurat nå i leiligheten min, en utrolig fin leilighet. Så har jeg selvfølgelig en veldig, veldig fin garasje. Nå er det sånn at jeg spiller for det meste alt sammen legit, så veldig lite av det dere ser som jeg har gjort, det er ikke juksa fram. Her er da min lille garasje. Her er da min T20, Centuro, NT99X eller sånn, jeg husker ikke helt hva den vinner het, og så har vi den der. Så de her bruker jeg på så vidt opp på oppdrag, den her bruker jeg på oppdrag når det er 4 stykker som er hjemme. Og den her ser dere er sånn blå, den er dritstillig, men så der er en svart, her er en rød. Skal vi se, der er en sånn fin rød farge, og der skal vi se, der er en svart. Så det er sånn utrolig kul farge egentlig på den. Så vet du hva jeg tror vi skal ta og gjøre? Jeg tror vi skal ta og velge den bilen her, for dette er en av mine favorittbiler å kjøre. Jeg digger å kjøre den bilen her, i alle fall i first person. Ok, let's see, hvor går første turen egentlig? Første turen, oi, noen som det er bounty på meg, oh shit. Hvis jeg dør noen så mister jeg 5000 kroner. Ok, men uansett, hvor går første turen da med? Jeg skal bare stikke inn her, jeg skal stikke inn på Ammunition, Vape Nation, Hey, how you are, Billy? Hello, what can I buy today? I want some sticky bombs from you. Proxy Mind, no, sticky bombs, yes please, thank you so much. Oi, oh, du, det er politiet. Ok, skal vi se, kanskje jeg skal stikke en sånn her politi, ja. Ok, halla folke, halla politi, halla. Åh, oh, kommer du og kjør? Ja. Shit, det er tre politi der her. Det er tre politi, oh damn, skal vi se. Yo boy! Nei, så bommer jeg. Nei, kom igjen da, der da. To sikker, kom igjen da, skal vi se. Maximer. Åh, herregud, han ble ekspert, det filla jo. Åh, shit, ok, nå må vi faktisk ta og stikke av. Dette går ikke bra. Ok, så politiet er bort, og nå er jeg bare på å krysse litt rundt på motorveien her. Dette er jo egentlig en racerbil, så jeg fer jo i 100.000 km i timen her. Og det går jo steinfort. Jeg tror ikke jeg har vært bort en så bil som har gått så fort som her egentlig. Det finnes ikke fortere biler, eller raske biler, men her er egentlig raskt nok for meg. For å si det sånn, for denne går virkelig fort på toppspill, altså, den gjør det. Ok, ta så følge med nå. Skal vi se her nå? Hallo? Det gikk litt tregt der, ja. Det gikk veldig tregt der, kompis. Ok, vi snakkes da. Ha det bra. Vent litt igjen nå. Hva var du så på, du? Hey, kompis, du snakket telefon. Hva så på, du, kiss? Hey! Hva skjer på dere da? Hæ? Snakkes da. Ferdig snakket. Ha det bra, vi stikker av. Bye. Skal vi se, det her kan jo bli ganske interessant, vet du. Skal vi se her nå, halla kompis. Det gikk ikke så fort i, det her, nei. Det gikk veldig, veldig langsomt det her, ja. Skal vi se. Deals and dollars. Skal vi se da, halla. Ups, ok. Dun-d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 un
det. Åh, nei da, du. Det der går ikke, vet du. Det der fungerer ikke, vet du, kompis. Snøgresa, kompis. Ha det bra. Vi har politiet til oss, ja. Shit, spring. Kjør. Åh, det var en sperring. Hå! Bam! Snøgresa, kompis. Hvorfor sier du at jeg skal stoppe bilen min? Dere er ikke mora mi. Dere kan ikke be meg om å stoppe bilen min. Jeg er young, wild and free, ja. Skal vi se om vi snakker sammen, Skikk av, da. Ja, men se her, ja. Her er jo VG holdt også, ja. Er dere her for å besøke VG? Oi, hva skjer? Hva skjer? Vi har helikopteret, ass. Hvor er helikopteret? Du, slutt å føde meg!
Det er paparazzi. Jeg vet at det er Nora min, men ikke forlatt meg. Slutt! Ikke skyt meg, ikke skyt meg! Ikke skyt meg! Ikke! Hvorfor er dere så voldelig? Hvorfor er dere så voldelig, gutta? Jeg er død nå, jeg er død hvis jeg ikke kommer vekk. Å nei da. Suverent, jeg kommer lett unna. Et vanskelig, vet du. Kommer lett unna, politiet har en nubesjans på å klare å ta meg ned, vet du. Det er bare, ha det bra, vi snakkes da, folkens, vi snakkes da. Å nei da, du. Jeg kommer ikke til å kjøre inn der, nei. I svarteste, det var en stor politisperring. Det skjer nok ikke, vet du. Vi har 4 stjerner til oss. Vi har 4 stjerner, tuller du. Ok, vet du hva vi skal gjøre? Vi skal ta og kjøre til militærbasen, så skal vi se om vi klarer å gjøre noe sprell der, for det. Det er et F-16 fly. Forhåpentligvis så har ikke politiet satt opp noen sperring her, men det har de. Vi bare kjører på. PC på, Brujan, PC på. De har seriøst satt opp en politisperring over alt. Og nå, seriøst, jeg tuller ikke. Nå begynner jeg jo. What? Seriøst? Hva som skjer nå? Plutselig mister jeg politiet. Steike! Det der gikk ikke bra i det hele tatt. Hallo, kompis. Hallo, går det bra? Får jeg litt vin av deg, eller? Får jeg litt drikk av deg, kompis? Ikke det? Du sitter med champagne her, og så har du en kaffeflaske her. Ta den her. Hold den her for meg. Der, ja. Hold den her for meg, vet du. Nei. Ikke spring. Hold den for meg, kompis. Hva skal jeg gjøre med han eller fyren der? Sånn, ja. Der, ja. Sånn. Hold den her for meg, sier jeg. Der, ja. Dere får meg ikke i livet. Det skjer ikke. Det går ikke. Så lenge jeg har dem her, så får dere ikke meg i livet. Det hele tatt. Så vi står rett atmed militærbasen her nå. Nå skal jeg ta og få litt fart på det kjære her, og så skal jeg ta og kjøre rett inn. Ok, skal vi se om vi klarer på første forsøk da. Det ser ikke ut som vi har så veldig mye fart, men jeg tror i alle fall det skal gå sånn akkurat. Vi får se, vi kjører på nå. Vi har ikke noe fart her, har vi det? Jo da, det her går jo kjempebra. Allerede 4 stjernes. Ok, skal vi se om vi får tak i et F-16 fly uten å dø på første forsøk. Jeg har vært veldig mange ganger inni her nå, så jeg tror nok jeg skal klare å komme meg i livet fra dere her uten å dø. Det håper jeg virkelig. Ok, skal vi se her nå, hvor er et F-16 fly? Er det, står det inni her, eller står det? Det gjør at det står selvfølgelig et F-16 fly inn her. Skal det være lett å komme seg inn her da, og få tak i et F-16 fly og komme seg ut. Skal vi se her nå, så han ikke kommer noen, så er jeg vel for så vidt egentlig så happy. Så kom igjen nå, kom igjen da, der klarer du, nå skjer det noen som kommer. Så lenge ikke dere er forbannede tenker kommer, så er jeg vel oppe, jeg. Ok, da takkes vi. Ha det bra, gutta. Ha det bra. Easy peasy. Det var enkelt, vet du, å få dere i dag for her. Det er jo kult, da. Ta ned helikopter her. Akkurat ikke. Skal vi se om vi får ned nyåten her, da. Jeg trodde vi kjente å få ut den, da. Nei, det var vanskelig å få den der, da. Åh, noen med helikopter her. Shit! Vi skjøter på! Vi skjøter på, og det går ikke. Nei. Vi er langt utenfor, vet du. Vi er sånn utenfor. Og vi havner rett i vannet. Og vi skal svømme hele veien der. Der er en yacht. Kanskje kan se om vi kan prøve å svømme til yachten her, uten at han tar oss ned. Der, ja. Og så stikker vi rett inn i båten, eller i yachten. Hvor kan vi stikke den, da? Skal vi se. Phil Gamer 2003. Hvor kan jeg komme inn den? Rett i magen. Og det døde vi.
Vet du, jeg synes det her var kjempeartig å spille GTA. Det var veldig kult om du kunne ha vist din støtte med å klikke en like, ta gjerne og kommentere. Ta gjerne også abonner. Jeg vil høre om dere ønsker å se det spillet her mer på kanalen. Det har vært i hvert fall kjempekult om du kunne ha kommentert. Så får du ta og følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Linka finner dere i beskrivelsen, og på kanalen finner dere på skjermen. Så får dere ha en riktig fin dag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video. Ha det bra!